vokst opp på gården som er bratt, så jeg er vant med at jeg må jobbe for å få nok fôr. Jeg synes arbeidet mitt er kjekt fordi at jeg liker å jobbe med praktisk arbeid, liker å være ute i naturen, liker å jobbe med dyr. Og så er det areal vi har her på Vestlandet bratt med store fjell, fin fjord. Og landskapet gir en variasjon med bratt terreng og med litt flatere terreng. Jeg har fine arbeidsdager og er min egen herre på gården. Folk som kommer til bygda denne plassen kommer for å oppleve naturen og folk. Og jeg tror mange liker å se at det er dyr og at det er aktivitet ute i bygdene. Og sette pris på det arbeidet som vi gårdbrukere gjør. For meg er dette beste plassen på jord. Jeg har tilknytning her. Det her jeg kjenner at jeg er hjemme. Det har med naturen, det har med landskap, det har med den tradisjonen som jeg er oppvokst i.